Hei sammen, folkens. Si at du kommer på stevneplass, eller du henter hesten ut av paddocken. Du skal ta den med hen for å sale den på, eller du skal i en annen plass. Og hesten er veldig gira. Den er enten redd, eller den er bare full av energi. Du har kanskje hatt fri et par dager. Eller du bare merker at hesten har kjempeproblemer med å bare gå rolig ved siden av deg. Vel, i stedet for å drive og krangle med hesten på disse tingene her, så foreslår jeg, sett hesten i jobb mens du går, sånn at den får noe annet å tenke på. Ta kontroll over beina til hesten, ta kontroll over hjernen og tankene til hesten. Så i stedet for å leie fra A til B og krangle, så hva med å longere mens du går, fra side til side. Gå der jeg peker, flytte bakbart. Gå der jeg peker, flytte bakbart. Det å øve på dette, det er en super måte å jobbe hestene mens de er i bevegelse, og ta kontroll over kroppen til dem. Hvis jeg for eksempel nå skal den veien, så kan jeg longere hesten hen ved å bruke. Gå der jeg peker, flytte bakpart, akkurat det punktet den veien jeg skal. Så legg merke til at jeg kommer til å gå i en rett linje nå, men longere hesten mens jeg går. Så, gå der jeg peker. Jeg går. I det hesten passerer meg her, så flytter jeg bakpart. Igjen, peker. Gå der jeg peker. Flytt bakpart. Gå der jeg peker. Og på den måten så kommer jeg meg fra A til B. Med å ta kontroll på hesten. Jeg blir så viktig å følge med på at hesten får ikke tid til å stresse og være redd og sånne ting etter hvert. Den vil roe seg mer og mer ned, konsentrere seg om jobben sin, slappe av, og da er målet oppnådd. En annen ting du kan gjøre i stedet for å longere mens du går, det er å rygge hesten. Da får du det samme greia, hvis vi skal se. Vi kan sette hesten opp her, gå der jeg peker, flytte bakpart. Der, ja. Så hvis jeg nå skal rygge hesten den veien jeg skal, si at jeg skal den veien der, sørg for å ha hestens begge øyer hele tiden. Stille rett foran. Sånn. Gå vekk. Så kan vi rygge oss fra A til B. Nå må du følge med. Ja, flott. Og på den måten der, så har vi full kontroll på beinatesten, tankentesten. Vi blir så viktige å følge med på at vi får roa ned hestene. De vil bare bli roligere og roligere. Vil hesten gå fint? Flott. Ikke plage han, la han gå der. Hvis han vil stresse, ja vel. Begynn å jobbe de beina. Lykke til.